Leangen og V65 spiller dit, og Jørgen han er klar med noen tanker i forkant av omgangen. Og også da med en banker i sammenheng, og det er Eddi Brogård. Eddie Brogaard som vant sist, da sammen med Dag Sveinung Dalen. Nå er det selveste Jomar Blekkan som setter seg opp i vogna på Eddie Brogaard. Og vi skal se inntrykket sist på han, for han måtte vandre dødens her. Og knakk T-testen ganske så enkelt ned den siste langsiden, og ja, det er på lett. Ben som danser unna til seier her. Topper i øra og ser bli og ser glad ut. Så Eddie Brogaard. Forminntrykket er meget bra. Nå er det sprint og spor åtte, da. det er jo ikke de enkleste forutsetningene. sånn sett, Men jeg tror rett og slett det er den beste hesten i løpet. Det eneste som bekymrer meg litt, det er nummer ni, NY Symphony. Om den er tilbake igjen i slag sånn som den var her i vinter, så blir det en hard nøtt. Akkurat nå, Så tror jeg jeg Brogaard er bedre, og da tror jeg til og Og da til med så løser hun oppgaven fra spor åtte. Mm. Så til den fjerde avdelingen nå med 39 og 32 Ja, så skiller Ternepil og Og seg litt ut hos og det er også sånn for deg, Du tror at det er ganske trygt å stå på disse to? Ja, jeg mener at de skiller seg ganske kraftig ut i, i dette løpet her. Begge kom i dokumentert form. Begge to er veldig bra. Og Tverdals trippel vant sprettlett i sin siste start. Selv om det kanskje ikke ser sånn ut, men han er litt lat og bedagelig, Tverdals trippel, og at legge han ham og mase på, hon, men jeg tror det er mer krefter igjen på, på tanken her. Jeg tror ikke han tar seg ut helt og uh, går på en måte og venter litt på de andre. Tverdals trippel, så uh, jeg tror han vinner med ganske uh, mye krefter igjen på, på tanken her. Så har vi Ternepil da, som var ute sammen med Erlend Rennesvik i, i sin siste start. og Ternepil har bare utviklet seg og blitt bedre og bedre. Og han eh, tar lange steg, og, men han legger mye mark under seg. Og ja, han springer fort uh, når han vinner det løpet her. Han går 26,9 og det er bra, det. Så um, Ternepil er i toppform. Fjerde spor i volta, det er ikke det beste. Så Kjøsnes han må få losene feilfritt ut. men ja, Klarer han det, så tror jeg at det står mellom fire og seks. Jeg føler meg ganske trygg på at det er et sikkert lås. Mm. Videre til den femte avdelingen i spillet. Vi har allerede pratet litt om Mister Blekk som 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 bærer et ganske klart favorittstempel sammen med Alma Prins her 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 i den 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 femte, men opps bak der, Lukas Røven Ja, må må vi si opps for uh, innsatsen sist, den var rett og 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 slett uh, veldig bra, sjekk Andrea Ostensen vrenger ut ut flere flere spor her på oppløpet og så får han også, han også, blir jo jo nesten her, og, uh, må vrenge ut enda lenger, det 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 er Odd -Nodin, det er S, og det er er Trollsolen løpet, S, av våre aller beste her kommer Lukas Ræven til mål med full fart inn i kassa. Ja, Alma Prins er bra, men med det forminntrykket Lukas Ræven viser nå, for dagen, så er jeg nødt til å ha med den, og den er også interessant i dagens dobbeltspill ettersom ni Alma Prins blir ganske klar favoritt i, i spillet. Andre ting du vil vi ta med inntil spillerne som vi kan plukke med oss på dette tidspunktet? Blekk, han har jo mange fine sjanser i, på denne dagen her. Vi kan allerede begynne opp i, i den første avdelingen, hvor han blir hardt betrodd med nummer 10, Bijou. Jeg forstår det, men det er bakspor på sprint. Det skal klaffe litt med posisjonene underveis. Han har kanskje ikke den raskeste ryggen fra start her i nummer tre, Moonrise, så det må løse seg litt grann for Bijou, men den er helt klart god nok. Det er en 70-prosenter, så ja, det, her kan det, vi det... få en hyggelig start hvis vi får bort spillemessig? Selvfølgelig. Vi er nødt til å prøve å få bort noen av de store favorittene i den tredje avdelingen. Ganske janspilt der. Hynneprinsen kommer tilbake igjen etter lang lang pause. Nå. Skal det, bli spennende å se den igjen. det er toppform på nummer ni, Gullfaks TM. Også I finalen Så har vi en favoritt som kommer ut fra spor åtte. Den også på sprint, men er strøket nede da nummer åtte, Simen Griff, også her med Blekkan i vogna. Men her er det mange gode hester på plass, og jeg anbefaler å strø på litt i finalen. Vi har vært innom også de løper. ellers er dine antydninger uthevet i gull her. Så vi får vi se om det er fortjent når vi har fasit i hånd. Vel, vel. Skal du være med å spille til Leangen, så får du være klar til innledningen med Bichon, Blekkan og co. Som en 70-prosenter i V651. Enn så lenge, lykke til og ha en fin kveld.